Hola amigos. En ting Merida og Rogaland har til felles, det er at det regner. Forskjellen er vel at det her regner det ikke så intenst som det skal gjøre i Rogaland neste døgn. Jeg fikk nettopp en melding, en sånn iMessage fra en veldig god venn i Stavanger. Og han klagte voldsomt over dette regnet. Og jeg hørte nettopp værmeldingen, det skal jo bare bli mer av det hos dere da, i Stavanger. Men her så skal det nå heldigvis gi seg nå. Etter klokka 6 skal det regne relativt lite, og etter klokka 7 så skal det ikke regne i det hele tatt. Så, ja, nå overlever vel dette også, men det er litt kjipe start på det nye året. Kunne tenkt oss noen lange sykkelturer, og det har det jo ikke blitt da. Som dere ser, så er himmelen fullstendig grå, og det regner litt, eller yrer litt, det er vel rektere å si. Ja, nå skal jeg ikke klage så mye over været. Det har jeg allerede gjort i værbloggen i dag, så. Det var en som lurte på om vi ikke kunne gjøre det litt enklere. Jo, selvfølgelig kan vi gjøre det enklere. Gå inn på Twitter, og så følg TV Arel _ live. Altså TV Arel i ett ord, og så den lave bindestreken, og så live på Twitter. Der kommer alle mine meldinger. Det er en sånn private samlekanal for den slags, men selvfølgelig den er offentlig, så det kan jo gå inn og se. Det er ikke noe problem. Så gjør det da. TV Arel live på Twitter. Jeg tviler på at det er mange som gjør det da. Men. Nå har jeg i hvert fall gjort livet enklere for den som spurte om ikke kunne gjøre livet litt enklere. Ha en riktig god dag. Så får vi håpe at det stemmer dette her værvarslet vårt, at det skal slutte nå etter klokka 6 dette her. Ha det godt.